Kristoffer, mange som tror at du du var opprinnelig trommis i Rollerburger, så ble du gitarist. Føler du at du har vært mye debatt og hets om det på internett i det siste, der folk har skrevet at du ikke egentlig er noen keyboardist. Hva har du å si til dem? Ja, men det er jo fordi at altså, de kjenner meg bare igjen fra Rollerburger, som er et sideprosjekt jeg har. Men så har du jo så soloprosjektet mitt, det som jeg virkelig fokuserer på. Det er virkelig vise talentene mine bak synthesizeren. Hva det prosjektet heter? Det heter The Laysta and the Frequency Sweepers. Det er bare meg da, men jeg har en del. Kan du vise noe smakebit da? Ja, jeg kan jo vise en, altså for trofaste fans som ser på det sånn, så kan jeg vise en skisse her da. Av en ny låt, som jeg tror faktisk blir epic.